Det beste med Stoffels for meg må være miljøet, tror jeg. Mange av de folk har blitt kjent med frem til nå, har på kort tid blitt noen av mine absolutt nærmeste venner. For min del er det kanskje pausene mellom timene og alle de gode samtalene over kaffekoppen, som er der vi har blitt best kjent. Hver onsdag er det Interpret. Her får man mulighet til å vise fra musikk. Det er et kult forum der man kan teste ut låter og bandprosjekt, og man får god øving i å stå på scenen. I tillegg øver vi oss på å gi tilbakemelding, og på å få tilbakemelding fra dem man fremfører. Noe som er veldig kult med lærerne på Stoffels, er at de er utdannede musikere selv, og at de kjenner bransjen godt. De utfordrer oss på å reflektere rundt musikken vi jobber med, og dette er veldig lærerikt og gullvert. Men noe av det lærerne legger mest vekt på, er egenart, og at de pusher oss veldig på å lage egen musikk. Jeg synes det er veldig bra at Stoffels ligger midt i Oslo. Byen er full av kule scener og konserter, og det er lett tilgang til musikkmiljøene og utenfor skolen.